flagga runt om vi är där. Under startarens kommando. Rune Hansen vidare, Hans Jakob Heum och Ole Kristian Tente. Och vem drar starten här? Jag håller väl en liten knapp på Rune Hansen egentligen. Jakob Theum och Ole Kristian Tente. Svingen. Så blir den synlig för mig igen här och det är Rune Hansen i tät och där är väl Heum. Nej, det är väl Tente är det som har kommit på den plats föran Ruan. Armen. Det ambulanse. Kan du? Nei. Vent litt. Her rekker du nødmatt, nødstoppen. Får du løsne beltet mitt, først den der ja. Og så beltet. Jeg må ha noe smertestillende ganske fort, kjenner jeg. Sitt bare rolig. Den har ute også. Jeg tror det. Jeg har bare ikke lyst til å slippe armen. Nei. Kan vi se, vent litt nå. Hvis du bare sitter helt rolig nå, skal jeg ta deg særlandet. Ja. Hold. Si det. Jeg blir borte nå med et litt øyeblikk. Jeg har nok ødelagt armen min litt, men ikke noe veldig alvorlig. Så ta det med ro, jeg kommer ut av bilen nå øyeblikkelig. Vær snill og ikke vær til armen min. Skal vi se, kan du ta den hansken? Og så, skal vi se. Ja, mulig, brekt arm. Da vil vi se. Og så kommer det jeg brukte av, vet du. Er det klart at jeg kan gå ut? Det er klart at du kan gå ut. Skal vi se. Hadde du kommet her til å hjelpe meg? Jeg klarer meg alene, jeg, men jeg må bare... Ja, altså du...
Skal vi se, jeg lurer på, kan du ta rattet for meg? Det de to gule... Bare dra den fra hverandre? Bare dra den fra hverandre, ja. Sånn, begge to. Får vi se. Å fy, jeg lurer på. Sånn, ja. Jeg klarer meg ikke alene, det veldig greie. Ja, hvis jeg får gå ned, så er det veldig fornøyd at det er noe. Ja, det er jo det jeg tenker, hvis jeg får gå så bra. Jan Haugedalen, altså i den eskorten med teamautosalg fra Hønfoss. Håkon Ask i sin Sølvfarve 240. Det den Bygg Pro AS. Vi står i fronten på der, og vi har Jan Kasa fra Hønefoss i sin Volvo 242, det den røde der. Startet klokka 9, nå klokka 5 på 11. Det godt gjort. Kan vi se det noe annet enn fronten, ja, men det kan være noen forstyrring og greier. Hæ? Det blir bare tre bils hit, altså.